Det som jeg vurderer her også, det er kanskje også... Nei, du står der, og så tenkte jeg kanskje også få lagt ut noen svære steiner i bakkant der nå, for å få heve av vannspeilet litt da, og så få roa strømmen litt fra meg her. Så det som jeg tenker her da, det er at vi tar også gruset her helt fram til ditt delen, og så bare litt ned i strømmen der. Da kan det fort bli at det steller seg der. For det blir en sånn der fin... Det bør ikke gjøre noe heller, da. Bare ta og hive på noe grus. 2-3 trillballast, og så bare la vannet i resten. Ja. Siste plassen her, og det... Her også kjenner vi grusa, så på en måte laget... Ja, for det jeg trodde kanskje du skulle legge det på det smale enden der, altså du får en grusekjul der, for du får det til. Ja, men her har vi akkurat den der fine, for der er det, da blir det... Det blir for mye overlig. Ja. Så det som jeg tenker herfra da, så opp til stokken som er over der, og så bare rett og slett store steiner og flere stokker og yngelplass da. Kristian, kan du bare legge det ut med en gang? Ja, plomper dette. Ja, den kan jeg, det er det jeg har tenkt da. Og så lage stokker i kantene her. Også noen store steiner og sånn, for det er litt sånn, hva skal jeg si, det er klinisk rent her. Det blir litt for... Jo mer stokker og drit på kross og tvers, jo mer har det hjemme. Det er jo kvist og greier her, og det er gress langs kanten og sånt, og jeg tror at den vil kunne klare mye av det. Du ser mye her også. En del stokker som gir skjul. Ja, også der oppe når det er mindre vann her, så blir det nesten ikke noen ting her. Så jeg tenker at det, på, så det er sånn for oss at hvis det blir mindre vann, så får du flere plasser enn litt som det. Her har jeg laget, eller laget og laget. Vi har satt, fått noe mer stokker i bekken. Vi tilfører litt, litt organiske materiale. Og i de stokkene her så vil det være mygglarver og alle mulige insekter som småfisken kan spise på. Alle sånne fine tuster som stikker ut, og så blir det skjuleplass for yngel. Det er noe vi har slitet litt med her, altså det er veldig åpent. Så nedover også har de satt ut litt steiner for å få litt fart, og vi har laget litt mer for å få litt mer i bekken da. Så her har det blitt en det har blitt fint. Så kommer bekken går veldig opp og langt inn her da, så jeg har laget noen sånne stokker her. Det er klart, det man gjør, og hvis man gjør det her så vil man også endre på strømmer og sånn da, så vi får se hvordan det går. Og da er det i hvert fall å se, det har allerede blitt litt fart i bekken. Det er sånn, er det litt fart. Her oppe er det yngel, vet du. Det er masse yngel her. Det var 4 stykker her i fjor, og nå er det gudveit og mange, det er masse. Og så har vi lagt ut noen steiner. Det er bare mudder her, så vi har lagt ut noen steiner her. Så får vi litt fart i vannet. Her har vi lagt ut litt par svære steiner der, og så har vi lagt ut disse. Her får du fort, så fort du får litt rand fiskene går å gjemme seg, dette, vet du. Så har du de strømmene og den riflingen på vannet, liker de også å gjemme seg i. Så har vi lagt ut steiner da. Så holder de på, der har vi lagt ut par steiner da.
er vi i Djupsundbenken da. Oi, det er piler her, masse yngre oppover. Ja, se hele veien. Piler overalt. Her også. Her var det jo bare leire oppover. Her var det jo bare mulig leire, det som var. Men det begynner å bli sånn stabilt og fint. Men det som var litt morsomt å se er at det har satt seg litt, ja. Fått satt seg, fått stabilisert. Spennende. Skal vi kikke litt hva vi har gjort da? Rusle og kikke litt. Tenker jeg det piler litt småfisk oppover her når du tusler oppover det. Her ser du jo, de er steiner som ble lagt ut, de har vel ligget der, det er ikke lenge de har ligget der nå, men da ser du at her har allerede begynt å forandre seg der nå. Hvor sanda legger seg, eller? Ja, men her har jo sanda lagt seg over gamle grus nå, så det er veldig forskjell der. Ja. Men akkurat der er det veldig bra. Ja. Men det er greit å ha litt variert. Ja, vi må prøve oss litt fram. Ser sånn som her, så ser du på den siden her av stein, der kommer grusen fram. Der graver det. Ja. Kommer det fram, så hvis det blir lagt ut noe mer steiner her da. Her ser vi i hvert fall et godt eksempel på, der piler her enda, med stor stein. Ser du forkant av stein der, under pinnen der, der får du den gropa nå. Her ser du strømmen graver det skikkelig opp. Ja. Oi, det var en yngel. Hele armen. Det har øket litt fra 4 i fjor da. Oi, da var det enda en. Du kan begynne å gange det oppover her. Men vi har drivet og lagt ut litt stokker og prøver å få liksom, lage litt beskyttelsesplass her da. Her også har vi, her ligger en del stokker her, ser du, som er får litt pinner og stokker ut i. Det er viktig. Vi ser på vannfilmen her, om det er noen som piler. Der har pilet den. Og når det blir ekstremt lite vann, også ha to smale renner da, for å få litt sildring og sånn. Ja. Det er lagd mer til sommerdelen, liksom. Ja. Her også er det lagt ut litt steiner på siden, sier jeg. Steiner her og der, for å få litt dypere kanal her da. Ja, du får en helt annen graving. Du ser jo sånn som her også, så er det jo på flommen der nå, har du gravd groper rundt steinene og sånn. Ja. Da får du de der dypølene og sjanse til å stikke seg under og vekk og... Kult. Det er et godt eksempel på hva en stein gjør når du putter den oppi. I stedet hvor det er mye, så blir det sånne små kulper. Piler det? Ja, det er det. Små innunder steinene der, så piler det oppi. Innen brysken der. Her er også lagt ut litt steiner. Ja. Se den der... Oi, så du det eller? Få mer enn bare... Wow. Jeg ser foran den steinen som du har lagt helt innerst der. Det har blitt den fine kulpen. Ja, der piler det to yngre innunder her nå. Og der da, der kom den yngre da. Ja. Det er derfor det er så viktig med mye. Det er en svær stein, altså. Med at jeg er veldig glad i stein. Ja, men du ser jo hva du gjør. Du ser jo bak, du ser veldig godt her sånn. Ja. Hvor, der er en yngre der. Se på de fine kulpene. Du ser det veldig godt her sånn altså. Og tenk deg, her var det jo bare leire, flatt hele veien. Så det er klart... Ja, ja, ja. Og på de stokkene her, der, og det er flere stykker under stokkene der. Og der, den er ganske stor. Den er jo sånn. Er det årskull? Ja, det er årskull. Det er sken steike. Og ser du at det er lagt ut alt det her, bare stappa det ned og spredde det rundt. Så blir det beskyttelse til fisken. Ser du de? Hitteste kulpen. Der, kutta ditt her. Ja.
Her har det jo vært bra gyting i fjor på den kanten her. Ja, vi kastet opp litt grus her nå, bare suttret ja. Litt. Ja. Så de gravde så, de gravde så ille på den stokken her at stokken begynte å gå ned. Stemmer det. Ja, det har vi jo, filmet vi jo det. Den fisken som sto her sånn. Ja. Mm. Det som er så fint med plassen nå, at du har den fine kulpen på oppsida, hvor fisken stiger ned og slapper av litt, og så slipper seg ned igjen, og så... Den går bare opp her, ned i den dype ja, ikke der, sant? Og så står den og hviler der. Det er spennende å se den, står og hopper her i røret i år også. Ja, det gjør du helt sikkert. De der minste handfiskene, de gir seg ikke det. Da er vi i Djupsundbekken, folkens. Der har vi utløpet. Og her har vi jo grusa det. Her har vi ikke gjort noe forløpig. Og så har vi Brå der, og så har vi Guttabars her oppe. Her er vi her nå. Det er nederst i Djupsund. Ja. Det er her vi har lagt ut en del stein. Ja, stemmer det. Da, så lager du sånne dype renner bak steinene og sånn. Her var det helt stuegulv før vi gjorde noen ting. Så nå får du mer sånne naturlige dype renner for yngrene å gjemme seg bak og stå nede. Ja. Hvis jeg ser du plasker oppi der, jeg. Helt sikkert det. Det går på fisk her, så vi får snitt oss opp hos deg. Svær stein, altså. Den er kastet på hånda, Eivind. Ja, det er ikke meg i hvert fall. Det er ikke meg heller. Tror du han er bamsen? Jeg tror det var André Myhre. Var det Myhre som tok den? Jeg trodde det var Espen, jeg. Nei, dere tok den sammen, jeg. Ja, dere tok den sammen, ja. Fy fader. Sjekk her, da. Er det lagt ut stokk her, eller? For å få litt mer variasjon i sånt. Her har jo blitt den kulpen da. Så får det dypere enn der. Ja. Så her ja, enda mer steiner. Ja, da ser du plutselig du får mer sånne dype renner med en gang, og det graver ned under steinene. Og... Ja, for det vi har slitet litt med her, eller hva var utfordringen, er at vannspeilet har vært helt flatt liksom. Ja, det har vært helt sturer nedover her. Ja. Sånn, litt for rent liksom. Ja, veldig sånn klinisk rent. Nå er det mer sånn en vekstkurvære. Ja. Mer variasjon. Her kan vi jo legge ut enda mer steiner oppover. Etter hvert. Det blir ingenting å legge ut noe mer oppover. Nei. Oi, se her er det fint da. Her er det ikke noe grus, her er det bare steiner for å... Her er det bare... Stein laget en sånn liten forhøyning her for å få litt mer fart på vann og ja. Det har vært litt fart oppover her, men også så her har vi fått bremsene litt ned, men det har blitt mer fart på nesiden. Ja. Det er litt grann farge på vannet, det er litt vanskelig å se yngeren her, men når ja, meg og Magnus var og elfisk her i fjor, så fant vi 4 sjøret yngre der i fjor. Ja. Og du har vært mye oppe her, Espen, og du har hatt mange yngelturer du har sett sånn visuelt der. Sikkert 100 stykker, tenker jeg på. 100 stykker, ja. Det er litt mer enn 4 som var her for 3 år siden. Nå er det ganske... Nå er det fin vannstand, altså. Ja, fin vannstand for å yte på oppsida her, så... Men her nede så er det, har vært... Vi så det når det var springfull. Og nå presset saltvannet veldig høyt, nesten helt opp hit. Ja. Sånn i forhold til oss som skal lage nye ytplass her og sånn, så blir det herfra og oppover eventuelt. Ja, ikke sant? Ikke herfra ned, for nei. Saltvannet presser faktisk da nesten. Jeg kommer oppi. Helt oppi her? Ja. Nei, i går var, så du ingen av stærna da. Det var helt... I går? Speil helt oppi. Det var et spring for. Å, steike. Alle stærna. Ja, men det er en god... Da vet vi jo det. Da er det jo bare å gruse herfra oppover da. Ja, så det blir eventuelt... Prøve noe her. Neste brekket her går på. Ja. Det er verdt å tenke på at det får springflod, hvor langt saltvannet går opp. Ja. Ja, for det er jo ikke så mange høydemeter ned til havet, liksom. Ja. Her er beverdamen til bærelsen. Der har det vært en bever. Her har det vært en bever.
Men jeg tror, funker dette, eller? Det funker. Jeg har sett masse yngre som til og med de første handfiskene jeg så gikk her i år. De sto ute her, og da stelte de seg under her. Det var de første handfiskene jeg så. Ja. Så det er veldig fint å kunne ha sånne plasser som de kan få stikke seg under og gjemme seg vekk. Ja. Her er det vel en fin innsnevring her, som jeg tenkte neste år at vi lager en gyteplass til. Ja. Og da blir det grus fra brekkanten der da, og så grus opp til hit omtrent. Ja. Og bare skre grusen ned i forkant der da. Ja. Og så legge noen steiner på oppsida som vi pleier, og så kanskje legge noen på nedsida også. Ja, da legger vi grusen vårt, så ser vi hvordan det blir, og så da blir eventuelt det her første ordentlige gyteplassen. Ja, sånn. Da er det ikke saltvann som presser opp her heller, så... Nei, det ser ut som en gromplass da. Ja, så finne de plassene som det blir en innsnevring sånn. Ja. At når fisken går på, så leiter de ofte etter plasser hvor når det er minimalt med vann på vinteren, så vil det likevel renne vann der. Ja. Så hadde det vært tre ganger så breit her, ja, ikke sant. Så ville det ikke stoppe her. Ja. Så de finner de plassene hvor det er mest sannsynlig at det renner vann på vinteren til egga. Ja, ikke sant. Og så kunne vi lagt ut noen grus. Ja, ikke sant? På oppsida her, og så grusa hele fremkant her. Ja. Her har du den... Her burde de stoppe å grave. Hæ? Så her kan det fort bli en sånn fin plass. Har ikke vi et depo oppi her også? Vi har et depo rett bak her. Ja, det er bra. Takk. Så har vi noen smådepoer oppover her. Ja. Det er nok grus bak her til å kunne lage der nede og her. Ok, så prøv å få til noe her, ja. Da se på den, mellom steinene, eller mellom trærne her. Og da lager vi til oppsida en sånn ordentlig fin på oppsida. Ja. Her altså burde gå an å få til noe. Ja. Altså vi ser oppover her også, så ser vi jo hvor de velger å stå, og det er jo akkurat sånne plasser som her har faktisk tatt over her, bare kikk her. Hæ? Plasker det? Nei, det ser ut som vi kjøpte en fisk og sånn. Første år jeg var her, så var det faktisk fisk som stod og gravde her i sanda. I sanda, ja. Ja, stemmer. Så hadde vi garantert stått og grav der. Det er greit å notere oss litt nå som det er gytevannstand, altså se hvor vi kan gjøre noe til neste år. Ja. Det er også noe liksom sånn når man går og kikker på bekken, at det er greit å ha litt rann... Så det blir da 30 plassen vi kan legge grus, og så er det da... Derfra opp er det... Godsvingen? Ja. Er det fisk der, eller? Hvorfor kan du fortelle hva du har i gang? Yes, sir. To ganger i høst, det har nesten ikke vært fisk på det der strekka som det var i fjor, men i den svingen her har det stått fisk på 2 kilo to ganger. I går stod det en hufisk og en handfisk. Ja. De er grop der, og så var det en som prøvde å komme seg på innsida, da var han bare borte og feiva han litt. Og nå ser det som de har gravd over igjen. Altså, de har slept seg ned med en gang? Det har nok vært 2 kilos fisk? To ganger. Wow. Der stod det også stor fisk i fjor. Det er jo dekt over rånden også, for det er ferdig... Her blir det yngre, vet du. Sjekk hva de har gravd da. De har flyttet på mye, altså. Det er ikke bare flommen som har gjort det her. Steik. God. Kult. Eller? Ikke sett noen fisk her. Jeg har så en fisk her i går. Det er første gangen i år. Ja. Det stod jo veldig mye fisk her i fjor, men nå tror jeg kanskje det står... Der står en fiskegraver. Ja, det gjør det. Og der oppe, ja. På strekket, så står det en fiskegraver. Steik. Der er det vel en grop, Kristian? Her har det vært grav. Ja. Her har det ikke vært grav, for det er grus som vi kastet ut. Ok. Men du ser jo ut som det har vært flyttet noe nedover her, da. Ja, vi kastet ikke grus ut. Der, nei. Så der har det vært grav. Ja.
står faktisk fisk rett på nedsiden av bjørka nærmest her. Der står det fisk. Og så er det ca. 8-9 meter lenger opp hvor det er en bøyd kvist ut der. Der står også fisk. Og du, det der er, den er jo nærmere 1,6-1,7. Ja, det er fin fisk, det er. Hæ? Den er fin, den der, altså. Jeg har ikke sett så stor fisk oppi her, men det har jeg jo, du Espen. Er de på vei oppover? Ja, du ser det kommer flere og flere her nå. Hvis du ser ut på over lyse partiet der nå. Der nei, se der da! Det kommer fisk opp. Ja, visst. De står, de er i liksom den siden der liksom, den ja, renner på utsida. Det virker som at de har stått ned dyperen på nesa her, og nå begynner det å komme flere og flere som går opp her nå. Det plasker oppover hele veien. Mange har du sett nå? Ja, jeg har jo gått en eller to opp. Og så står det fortsatt der står den, ja. To fisk der. Den ene er, den prøver å gå på høyre siden, og så er det en eller to fisk litt lenger. Jeg ser en som følger etter deg nå. Ja, visst. Der kommer den, der kommer den, der kommer den. Thank you.